skal vi lese kapittel 2 i boka Karlsson på taket flyr igjen. Det heter Hjemme hos Karlsson. Det ikke så mange bilder i boka her, så vi får se. Det som skjedde sist, det var jo at lillebror fikk være med Karlsson på taket opp til Karlsson sitt hus, fordi at han Karlsson hadde støvsugd og grisa ganske mye på rommet til lillebror, og da mente han at lillebror måtte være med opp på å rydde opp hos Karlsson på taket. Da skal vi lese og se hva som skjer. Små hus som ligger på tak, det kan være riktig hyggelig, særlig sånne som Karlssons. Karlssons hadde grønne vinduslemmer og en liten trapp, eller en bislagstram, som et alldeles utmerket sted å sitte på. Det fint å sitte der om kvelden og se på stjerne, eller om dagen, og drikke saft og spise kaker. Dersom det finns noen kaker å spise om, da naturligvis. Om natten det fint å sove der. Dersom det blir for varmt inne i huset, det veldig fint å være der, og om morgenen så det fint å våkne der og se sola stå opp over hustakene borte på Østermalm. Ja, det et riktig hyggelig hus, og det ligger så fint helt innimellom en pipe og en brandmur at det nesten ikke til å få øye på en gang. Om man ikke da tilfeldigvis skulle gå rundt oppe på taket da naturligvis, og bare komme til havne akkurat der bak pipa, men det det sjelden noe som gjør. Allting så annerledes her oppe, sa lillebror da Karlsson hadde landet på trappa til huset sitt med han. Ja, takk og lov, sa Karlsson. Lillebror så seg rundt. Flere tak og slikt, kan man jo se. Ja, det ikke flere kilometer med tak, sa Karlsson, som du bare kan gå rundt og filure på så mye som du bare vil. Skal vi gå rundt og filure litt, spurte lillebror ivrig. Han husker hvor spennende det var forrige gang da han var oppe på takelag med Karlsson. Da hadde de filurt i lag oppe på taket. Men Karlsson så strengt på han. For at du har tenkt å slippe å rydde, hva? Først må jeg nesten slite livet av meg for å få det pent ned hos deg, og så tenker du bare at du skal gå rundt og filure oppe på taket sånn resten av dagen. Er det slik du hadde tenkt deg det? Lillebror hadde ikke tenkt noe i det hele tatt, egentlig. Jeg skal gjerne hjelpe å rydde dersom det trengs, sa han. Nå, da så, sa Karlsson. Så åpnet han døra til huset sitt, og lillebror gikk inn til verdens beste Karlsson. Ja, naturligvis, sa lillebror, hvis det trengs så. Men så sto han taus en lang stund, og øynene hans ble bare kjempestore. Det trengs, sa han til slutt. Det var bare ett rom i huset til Karlsson, og i det rommet hadde Karlsson en høvelbenk til å høvle på, og spise på, og legge saker på. Og så hadde han en sofa til å sove på og hoppe i og gjemme saker oppi. Og så hadde han litt stoler og sånn, som han kunne sitte på og sette saker oppi og klatre på dersom han tenkte å stappe noen saker ned i, opp, eller opp i skapet eller noe sånn. Men gikk det ikke, så var det fordi at det var så fullt av mange andre saker oppe der. Karlsson hadde en ordentlig peis også med mange saker i, og en jernrist som man kunne koke mat på. Oppe på peisølen stod det mange saker der også. Men i taket hang det nesten ikke noen ting. Bare et svingbord og et pose med nøtter og en kruttlappistol og en hovtang og et pass tøfla og en høvel og nattskjorta til Karlsson. Og oppvaskkluten, og ildraken, og en liten ryggsekk, og en pose tørka kirsebær, men ellers ingenting. Lillebror sto stille på terskelen en stor stund, og så seg rundt. Nå tror jeg at du fikk så du tidde, sa Karlsson. Her finnes det saker og ting, ikke som nede hos deg. Der finnes det jo nesten ingenting. Ja, så sannelig. Her finnes det saker og ting, sa lillebror. Jeg skjønner godt at du vil rydde. Der har du misforstått alldeles, sa han. Jeg vil ikke rydde. Du vil rydde. Etter alt jeg har slitt nede hos deg, så var det vel så at det var du som skulle rydde. Skal ikke du hjelpe i det hele tatt, spurte lillebror engstelig. Karlsson krøp sammen på puta og grynta sånn som han brukte å gjøre når han lå riktig godt. Jo, visst skal jeg hjelpe til, sa han da han hadde grunta fra seg.
Det var da godt, sa Lillebo. Jeg var redd for at du bare tenkte, jo, visst skal jeg hjelpe til, sa Karlsson. Jeg skal synge for deg hele tiden og oppmuntre deg. Hei og hei, det kommer til å gå som en dans. Lillebo var ikke så sikker på det. Han hadde ikke ryddet særlig mye I sitt liv. Naturligvis pleide han å rydde vekk lekene sidene. Mors trengte bare å be han om den 3, 4, 5 ganger så. Så gjorde han jo det. Men han syntes jo selv at også at det var tungt og litt unødvendig med all sånn rydding. Men å rydde om hos Karlsson, det var noe helt annet. Hvor skal jeg begynne, spurte lillebror. Tosk, du kan vel begynne med nøtteskallene naturligvis, sa Karlsson. Noe større rydding trengs jo ikke sånn. Det kommer jo bare til å bli rotet igjen. Du trenger bare å finpusse litt grann. Nøtteskallene lå på gulvet innimellom masse appelsinskall og kirsebærsteiner og pølseskinn og papir og avbrente fyrstykker og slikt. Og selve gulvet, det var ikke mulig å se det engang. Har ikke du en støvsuger, spurte lillebror da han hadde stått og tenkt en stund. Det spørsmålet likte ikke Karlsson. Det var helt tydelig. Han så ergerlig bort på lillebror. Det noen som dovne, det skal jeg si. Jeg har verdens beste feiekost og verdens beste feiebrett. Men det ikke nok for noen dovenpeiser. Nei da, støvsuger, det vil de ha, sånn at de kan slippe å få gjort noe selv. Karlsson fnyste. Jeg kunne ha 1000 støvsuger om jeg ville. Men jeg ikke så redd for å gjøre og rydde årene som kanskje noen, for jeg liker motion, jeg. Ja, men det gjør jeg også, sa lillebror, unnskyldningen. Men, ja, forresten så har du vel kanskje ikke elektrisitet og strøm til støvsugeren heller. Nå kom han på at I huset til Karlsson var det helt umoderne. Det fantes hverken strøm eller innlagt vann. Karlsson hadde en paraffinlampe for å skaffe seg lys om kvelden, og vann det fikk han fra regnvannsbøtta som sto ute ved husgjørnet. Søppelene kaster du vel heller ikke, sa lillebror. Enda det kunne du jagge meg trenge. Hakke jeg søppelene kast, sa Karlsson. Hva vet vel du om det? Fei I vei du, så skal jeg vise deg verdens beste søppelene kast. Lillebror sukka, så tok han feiekosten og satte I gang. Karlsson lå med armene bak nakken og så meget fornøyd ut. Og han sang for lillebror akkurat som hadde han lovet. Dagen nå snart for gangen, bare den som flittig han kjenner hvor mye slit og møye, hvilen god og kjær. Akkurat sånn det, sa Karlsson, og dyttet seg lenger inn mot puta, så han kunne ligge bedre. Etterpå sang han igjen, og lillebror feide og feide. Men midt oppi alt sammen, så sa Karlsson, når du allikevel holder på, kan ikke du koke en kaffeskvett til meg? Skal jeg, sa lillebror? Ja, takk, sa Karlsson. Men jeg vil ikke at du skal ha noe ekstra bry for min skyld, skjønner du. Du trenger bare å tenne opp I peisen og hente inn litt vann og koke litt kaffe. Kaffen kan jeg drikke helt selv. Lillebror så lenge på gulvet, som ikke var det minste finpussa enda. Kan ikke du ordne med kaffen selv mens jeg feier? Karlsson sukka tung. Hvordan kan folk bli så I Norden late som du spurte han? Mens du allikevel liksom holder på, så kunne du vel ha kokt en kaffeskvett til meg? Nei, naturligvis, sa lillebror. Men skal jeg si hva jeg mener? Det skal du ikke, sa Karlsson. Anstreng deg ikke med det. Prøv heller å være litt hjelpsom mot en som har slitt seg helt ut ned hos deg og støvsugd I ørene på deg, og jeg vet ikke hva. Lillebror la fra seg feiekosten. Han tok en bøtte og løp ut etter vann. Han tok fram ved fra vedkassa, stappa I peisen. Han gjorde sitt beste for å få det til å brenne, men det ville ikke ta fyr. «Jeg ikke vant til det», sa han unnskyldende. Kan ikke du bare tenne på, mener jeg?» «Gi deg nå», sa Karlsson. «Ja, om jeg var oppe og gikk sånn, så ville det vært en annen sak, men nå ligger jeg tilfeldigvis her og slapper av. Da kan du vel ikke forlange at jeg skal røyse meg opp for å gjøre all slags ting for deg?»
Det skjønte lillebror. Han forsøkte en gang til, og da begynte det med ett å sprake og knitre i peisen. Å, der tar det fyr, sa lillebror. Der ser du. Det trengs ikke noe annet enn litt energi, sa Karlsson. Nå kan du bare sette på kaffen og dekke et pent brett og finne fram noen boller, så kan du feie ferdig mens kaffen koker. Og kaffen, er du sikker på at du klarer å drikke den på egen hånd, sa lillebror. Han kunne være litt spydig, han også. Jo da, kaffen drikker jeg selv, sa Karlsson. Men du kan få litt du også, for jeg er jo så ubegripelig gjestfri av meg. Da lillebror var ferdig med å feie og hadde skyflet alle nøtterskallene og kissebærsteinene og pappilappene ned i den store søppelbøtta til Karlsson, så drakk han og Karlsson kaffe på sengekanten til Karlsson, og de spiste mange boller til. Og lillebror satt der og kjente hvor godt han trivdes egentlig opp hos Karlsson, selv om det var litt slitsomt å finpusse opp hos han. «Hvor har du det søppelnedkastet ditt da?» spurte lillebror, da han har svellet ned den siste bollebiten. Så her sitter de og koser seg og spiser seg i lag. «Jo, det skal jeg vise deg», sa Karlsson. «Ta med deg søppelbåtta og kom du.» Han gikk foran lillebror, ned bislagstrammen. «Der», sa han, og pekte på takrenna. «Hvorhen? Hva mener du», sa lillebror? «Gå dit», sa Karlsson. «Der har du verdens beste søppelnedkast.» «Skal jeg kaste søpla der, rett ned i gata, sa lillebror? Det går da ikke!» Karlsson røska bøtta til det. «Jo, det kan vi da så visst. Kom her!» Og med bøtta klar styrta ned etter taket. Lillebror ble redd. «Tenk om Karlsson ikke klarte å stanse når han kom helt ned til takrenna.» «Brems!» lopte lillebror. «Brems!» Og Karlsson bremsa, men ikke før han var helt ut på kanten ved takrenna. «Hva somler du etter opp til Karlsson? Kom hit!» Lillebror satte seg på baken og akte forsiktig helt ned til takrenna. «Verdens beste søppelnedkast!» «Fallhøyde ned, cirka 20 meter», sa Karlsson, og snudde raskt hele søppelbøtta opp ned. Ut for verdens beste søppelnedkast, rusja, kirsebærsteiner og nøtteskall og papir i en stri elv ned mot gata, og kom rett i hodet på en fin herre som gikk på fortauet og røkte sigar. «Åh!» sa lillebror. «Åh, han fikk det jo over seg!» Karlsson bare trakk på skuldrene. «Ja, hvem har bedt han om å gå rett under søppelnedkastet mitt da? Midt på selveste høstredengjøringsdagen?» Lillebror så bekymret ut. «Ja, men nå fikk han vel nøtteskall innenfor skjorta og kirsebærstener i håret. Det er ikke akkurat veldig hyggelig det.» «Det er en hverdagslig sak», sa Karlsson. «Den som ikke har større bekymringer enn et par nøtteskall innenfor skjorta, han skal bare være glad til han.» Men det virket ikke som herren med sigaren nede på gata var noe virkelig glad. De kunne se hvordan han hytta med neven, og så hørte de at han ropte på politi. «Hæ, som om noen skal bare bråke for småtterier», sa Karlsson. «Han skulle vært takknemlig i stedet. For tenk om kirsebærsteinene slår rot i hodet på han, så vokser det kanskje opp et nydelig lite tre. Og med kirsebær og alt, så kan han bare gå rundt og plukke kirsebær og spytte steiner hele dagen lang.» Det kom ingen politikonstabel nede på veien. Og herren med sigaren måtte gå hjem med nøtteskallene og kissebærsteinene sine. Karlsson og lillebror klatret tilbake over taket og opp til Karlssons hus. «Forresten så vil jeg også spytte kissebærsteiner», sa Karlsson. «Mens du holder på likevel, kan ikke du hente de kissebærposene som henger helt oppe i taket?» «Tror du jeg rekker opp?» sa lillebror. «Ja, men klatre opp på høvelbenken», sa Karlsson. Det gjorde lillebror, men etterpå satt han og Karlsson på bislagstrammen og spiste tørkede kirsebær og spytta steiner til alle kanter. De trillet ned over taket, og det sa klakk, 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 klakk. Det var skikkelig morsomt å høre på. Så tok det til å skumre. En myk og varm høstskumring senket seg over alle tak og alle hus. Lillebror flyttet seg nærmere Karlsson. Det var hyggelig å sitte der på bislagstrammen og spytte kirsebærsteiner, mens det stadig ble mørkere. Husene så helt annerledes ut.
dunkle og hemmelighetsfulle, og til slutt helt svarte. Det var som om noen hadde klippet dem ut av svart papir med stor saks og bare satt opp noen firkanter med gullpapir som skulle være vinduer. Flere og flere lysende firkanter ble det i alt det svarte, for nå begynte folk å tenne lys i husene sine. Lillebror prøvde å telle. Først var det bare tre. Så ble det 10, og etterpå mange, mange, mange flere. Der inne bak vinduene kunne han se folk gå og stelle med ett og annet, og han bare undret seg over hva gjorde de, og hvem som var inne, og hvorfor de bodde akkurat der og ikke noe annet sted. Det var lillebror som undret seg. Karlsson, han undret seg slettes ikke. Et sted skal det jo bo, stakkars folk, sa Karlsson. Alle kan jo ikke ha et hus på taket. Alle kan ikke være som verdens beste Karlsson. Og da heter neste kapittel Karlssons tyrtirritering. Jeg vet ikke hva tyrtirritering er. Det finner vi ut neste gang vi leser.